Velkommen tilbake til Lag Gaming. Nå skal vi ha en ny speed run. Det ble ikke vannverden helt enda. Vi må redde dere tinsidene først, ikke sant? Hvorfor redde jeg med? Vi må bare trykke det. Hva var det da? Ikke sant? Ja. Ok. Søt om dem som spiller gitar. Mariachi-bandet, vet du hva de er sånn der? Ja, jeg tror det. Hei, ho. Spreng noe bare, ja. Ja. Faen. Jørn! Jeg tror ikke oss rekte, du. Nei, det gjorde oss nei. Prøv en gang til. Ja, en gang til. Første mann. Hei, ho. Åh, så dødde jeg for å redde det, da. Åh, det var en god kar du har, Stian. Wee-oh. Åh, faen. Åh, heia. Yay! Jeg trykte i går, du. Faen. Oi, sant. Faen. Instinktet å hoppe. Ah, ok. Nå, hvordan bil du kjører du? Gratis. Bjørn, du kjører jo Volvo, ikke sant? Volvo er greit, ja. Er du fornøyd med Volvo? Ja, god bil da. Ja, kan du fortelle speks og sånn da? Nei, peiling. Speks? Speks, hestekrefter, går fort. Nei, Intel driver da, altså. Hva... Ja. Den går på bensin, eller? Åh, kan du rulle? Ja. Nice. Det er diesel, ja. Dieselar. Det passer jo bra til å være en familiebil, hører du til? Ja, du vet meg og familien min, vet du. Det funker bra, ja. Ja. Hvordan ser du med familien? Jo. Det var dårlig gjort at den gikk opp der, ja. Ja, det synes jeg, ja. Vi har det her nå, så er boys. Jeg har også det. Så Volvo er et solidt merke, da. Ja, jeg har ikke noe imot det her. Men nå er jeg jo ikke noe sånn religiøs når det gjelder bil, da, for å si det sånn. Hva skjer det da? Vet du han, det? Nei. Du-du-du-du-du-du-du-du-du. Hvis han. Jeg har den. Faen at jeg hopper her. Mest av mål da. Men du, Stian, du kjører Ford. Kjører jeg Focus. Jeg føler jeg er fokusert da, eller? Ja. Så langt du kjører brillene. Ja. Hella. Fuck en elg. Faen! Hallo. Heida! Hva er det pleier å spise når du er på tur da, Stian? Kostur. Er det nøtter, er det sjokolade? Kostur! Nei, når du kjører fra Kiwin og hjem igjen. Nei, da bruker jeg Toyota da. Hvilken bil er du kjører av alle, forresten? Ok, nå kjører jeg en Opel Vectra. Opel Vectra? Jeg tror fast mot Vectraen, vet du om det? Jo, sikkert. Dem du låner den til? Ja, de er noe der, vet du. Det er Opel det går, for å si det sånn. Da har du mot det. Altså, jeg liker et kjennende tyske biler, da. Ja. Faen! Penisrumpert! Jole! Åh, vi klarer to da. Ja, det er faen med hell. Ja. Nei, ta en gang til da. Nei, det er flere sånne baner. Ikk! Jern! Ok, jeg vet det for Ola. Ok. Nei. Greit, det er Stian som er sjefen. Ja. Det må vi bare respektere. Ja.
Nei, altså, du liker jo Marshall også, da, Jørn. Ja, kurant gitaramp-merke, det, ja. Jeg tror vi er ferdig nå, boys. Det er et på et gitaramp-merke, kan du skjønne. Nei, det var jo hva han har med laget, telefon og høytaler til... Lager han telefon? Ja, han har laget telefon. Seriøst? Helt seri. Smart telefon, eller snakker vi du her... Og det som liksom er spesielt med, er at når det er to øksinganger, så kan jeg... Vet du faen, jeg har ikke poenget. To kan gjøre samtidig, sikkert. Ok. Å, en igjen. Grev litt der igjen. Jeg går opp ned. Litt sånn. Du-du-du-du. Faen, da. Åh. Hå! Hå! Fucken elg. Nei! Ho! Faen! Kjør på, du, Jørn. Ja, ja. Rubler, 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 jeg er en hjørn. Fuck! Kom igjen. Åh. Ja. Hvorfor tror jeg at det er noen andre enn... Nei, nei, nei. Kom igjen. Hei. Klabb og babb der. Lykke kebab, Bjørn. Kebab, ja. Sef. Bättre är gott det efter en hård arbetsdag för att se någon. Yeah! Jag blir flink. Nej, så inte. Ja, kom igjen! Jørn! Ja da. Yeah. Faen! Ja! Redden! Ole! Det tror ikke det blir noe rekord i der, nei. Nei! Skal til vinster, da. Fuck! Høyre mente du, kanskje? Nei. Nei, ok. Nei. Lulls. Ok, kom igjen. Ok, ok. Faen. Nei! Bæsj i lorten. My boy, lollyhopp. Kom igjen. Vi skal få dette. Det skal oss faen med. Lol. Lol. Lols. Gjennom frem i vårt og... Ok. Nei! Ja da. Null! Åh! Ok. Åh!
lolli hedda. Ja, nei, men hvordan er det med leire da, Stian? Har du løvekket med deg når du var liten? Jeg gjorde noe over det på skolen en par ganger. Ja, det den store interessen det var det. Nei, det var ikke akkurat den her. Det var hobbyen, ja. Det var yrke, det. Hva synes dere egentlig om skolesystemet i Norge? Synes dere at vi lærer nødvendige ting? Ja da, ja da. Oi, pan! Ole! Ja da! Ja da! Ja, to er godkjent. Det er greit, ja. Bettere... Sånn si, to er, ta to og betal for tre, ikke sant? Ja. Så tar vi en gang til. Tulla. Slutt å være så dum, Jørn. Nei, ikke noe dummer, ja, nei, nei. Du er en tosk. Ja, Jørn, du har ikke noe vittne mål. Du er en... Ja, men sånt, i neste da. Episode skal jeg ha seg en sisten. Ja, ja, nå...